Sider er laget av epler. Det er rett og slett en fermentert flumpst, kan du si. Her i Bergen så har vi sider rett ut i, altså nesten i vår bakhage. Det er en fantastisk drikk som du kan egentlig ha til aperitif, altså bare drikke helt for seg selv, sitte en bar og drikke litt sider, og du kan ha sider til mat. Norsk sider er perfekt med norsk sjømat. Det er sjokkerende hvor godt det er når du setter det sammen. Så alt du kan tenke deg av fisk og skalldyr er helt perfekt. Hardangers sider blir laget på spiseepler. Så det blir laget på epler som du faktisk også kan spise, som Aroma, Discovery og Gravenstein. Det som er revolusjonerende i det siste, er at det har gitt løyve til å faktisk kunne selge sider fra gård. Du kommer for eksempel, du kommer og besøker Bergen, så har du mulighet til da veldig, veldig kort vei herfra, altså 1,5 timer med bil eller buss eller noe sånt, så havner du i Hardanger. Du kan gå og besøke gårdene, du kan smake sider, du kan kjøpe sider der på gården. Og det var ikke mulig for et par år siden. Det er veldig lett å finne gode sider i Bergen. På de aller fleste barene, og det som er stilig er at de har et sider på tapp. Så som besøkende til Bergen så kan du gå fra bar til bar og bare drikke masse forskjellige sider.